Nei, jeg har jo ikke vært i Japan. Jeg fikk et stort stipend, men det spiste jeg opp, så jeg kom ikke dit. Ja, Skreinerhuset var jo det jeg kalte homage au Chopin, altså hilsen til Japan. Den er jo veldig nærgående med motiv til den omkringliggende natur, da, med disse skyvedørene. Og disse glasset som du kan skyve fra og trekke for. Og så var det fleksibiliteten i den japanske hus var jo veldig spennende, for et japansk hus har jo i grunnen ingen definisjon av hvor du skal sitte. Det må du selv definere eller lage, for eksempel. Jeg setter meg her, for her føler jeg det rommet er i grunnen her jeg liker meg best. For et europeisk eller nordisk, da har du en god stol du sitter i, og så er det liksom veldig rigid møblering som nesten ikke kan røres ved. Trabelantene, som vi kaller det, var jo formidlet jo åpningene fra barnerommene og fra soverom og fra peisestue og spisestue.例えば日本の伝統的な住宅には非常に縁側というのが多いんですね。それはベランダに通ずるものですけれども、そのベランダの上には必ずイーブス、庇が伸びていてですね、天気のいい時には縁側は庭の一部に